Ja, nå er vi ferdige med første hovedmøte for femmiløpet 2019, og hvem har du med meg her nå? Nå har du med deg meg, som er Heidi Øyen, og jeg er frivillig koordinator for femmiløpet. Det går veldig fort nå til femmiløpet 2019 er en realitet. Og vet dere hva? Vi er 30 år i femmiløpet 2019. Det blir kjempebra! Men for at vi skal kunne gjennomføre femmiløpet, så er vi nødt til å ha mange frivillige. I fjor så var vi faktisk over 700 frivillige, og det er egentlig et ganske stort puslespill, men vi får det til med hjelp av deres. Nytt av året, det er jo at vi har fått sjekkpunkt i Trysil, så de trenger frivillige dom også. Ellers er det å søke seg til Røros, Tufsingdalen, Drevsjø, Trysil, Søvollen, Orkelbogen, Tolga før målgang på Røros. I 2019 så er det NM i F600 og F-junior. Femmiløpet, der er det fire ting som er viktig å ha med seg. Det er rett og slett mestring på høyt nivå. Det er samarbeid på høyt nivå. Det er naturopplevelser på høyt nivå. Og det er topp- og breddeidretten som står veldig sentralt. Med hundevelferden i fokus, naturligvis. Nå så gleder jeg meg til å høre fra dere. Vurder om dere har muligheten til å bli med på dette her. Gå inn på hjemmesiden vår på området frivillig. Og meld dere på. Dere kan også ta kontakt direkte med sjekkpunkta på vår hjemmeside hvis dere ønsker det. Jeg håper inderlig at jeg hører fra dere. Ok, yes!